Da er de tilbake. I denne episoden så skulle jeg egentlig lage til en lakkboks. Men jeg har tenkt litt. Å lage til en video der man bygger en lakkboks sånn, av materiale og plast, det blir kjedelig. Så jeg skal heller ta og vise hvordan jeg har laget til reparasjonspanel til denne døra. Fra scratch. Jeg fikk nemlig spørsmål fra en seer som lurte på hvordan jeg laget dem til. Og da vil jeg gjerne vise hvordan jeg har gjort det, og jeg tar også med alle feilene jeg har gjort. Så vi går ifra det her til det her. Første vi må gjøre er å begynne å kutte ut bit etter bit. Så jeg har en plate her, 1,2 millimeter. Og da tegner jeg rett og slett bare konturen av den her. Så jeg gjør det så enkelt. Så det er bare å kutte den ut, og så ser vi. Ja, nå har vi bare laget første delen, og det er den som går nedi her. Så er det å lage den delen som kommer opp her. Den skrår jo litt, men uansett, som vi ser, så lager jeg biten litt større enn det den skal være. Og det er rett og slett for å ha litt å gå på. Så kan man, når man er ferdig med selve biten, kappe av det som ikke trengs. I hvert fall når det gjelder denne delen. Så vi lager til den neste. Og det er bare å kappe den, og så bøye den. Få den samme formen som er her. Så nå har vi fått laget til neste bit. Og den skal jo bøyes slik at den går her. Ta bort den. Så ser vi her hvor vi må starte henne. Jeg skal finne noe. Jeg skal bare se om jeg klarer å bøye den for frihånd. Så gjør vi det sånn cirka. Den her skal jo tiltes litt bakover. Cirka sånn. Og det vil si at da må vi må kappe av litt her nede. Lite grann. Kanskje 3 millimeter. Helt bort til hit. Cirka der. Cirka derifra. Og så kappe 3 millimeter bort her. Nå er jeg må skråskjære litt. Jeg må nesten prøve meg litt frem. Han er mer eller mindre på plass. Så det jeg tenker å gjøre, det er rett og slett å når jeg har fått sveiset på den biten her, altså at vi sånn, sveiser på den biten, med en liten kurve på den, at den skrår litt bakover mot meg. Så får vi da muligheten til å banke den litt til, når vi får den sveiset. Så jeg sveiser sammen de her to bitene, så godt det lar seg gjøre. Nå som jeg har fått punkt av det, så bare prøve å banke det her litt bakover, så at man får den litt mer skrått bakover.
skal ikke ta for mye i gangen. Av alle sånne hammere som jeg har brukt til karosseri, så er vel kanskje det her den beste. Men det er også den eneste jeg har med treskaft. Så, og det er ikke sikkert at den er for karosseriarbeid heller. Det er noe som har ligget her på gården siden Lidnes morgen antageligvis. Jeg kjøpte på T. Hansen karosserihamre. 2 av dem ødela første gang jeg brukte det. De knakk i stålet. Dårlig kvalitet, eller kanskje bare feil bruk. Jeg er fornøyd med det så langt. Det er noe røffelig for å få det litt for å få en litt kulde på det. Det blir bra når man får sveist det og slipt det og sånt. Så var det lokket på her. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å lage den her først. At jeg tar den og får den produsert først. Og så konsentrerer jeg meg om lokket på. Da har jeg fått laget til de bitene som skal være her. Og fått tilpasset dem som noenlunde i hvert fall. Og det er de her. Her biten går her. Og det er noe på det her. Det er ganske så enkelt. Så er planen da å få laget til den kanten som er her. Så da bretter jeg han her, bøyer han her. Blir å kappe her, sånn at vi får en bøy. Ellers så kapper han sånn og sånn. Vi får se hvordan jeg gjør det. Men uansett så må jeg få de 2 kantene imot hverandre. Slik at vi får en overgang her som vi ikke trenger å sveise så veldig mye. Det jeg har gjort, jeg har slipt av litt ute på kantene her. Slik at han går liksom litt opp på ytterreina. På den måten så får jeg da bøyd han litt mer innover, slik at jeg slipper å slå han så mye. Da passer det liksom litt bedre. Så jeg skal ta og kappe bort det som jeg trenger å kappe bort, og så skal vi ta og bøye de her kantene før vi begynner å sveise de her 2 i lag. Dette er mye enklere å bøye og knekke når man har bare plata. Her er bare sånn billig plateknekker fra jula. Den fungerer til sånn helt vanlige bøyer og sånt. Men skal ha noe sånn kompliserte greier, så blir den, jeg kjenner den litt kort. Det jeg savner er å kunne ta den ned her. Det går ikke. Men ja, så prøver vi å knekke det her. Tja, og nå banker det til litt, tror jeg. Skal ta bort den her. Jeg er fryktelig dårlig på sånne grader og alt sånt her. Jeg har jo ikke noe verktøy for å måle grader med, men så det blir bare sånn på gefühl. Da har jeg fått kutt av, men jeg ser jeg har gjort et feil kutt her, så det blir en liten åpning her, men det får vi bare lappe i. Og bare sveise i der en liten saum. Sånn er det når man ikke vet hva man holder på med.
Men den som ikke prøver på ting, han lærer heller ikke. Så det er ganske så greit. Vi er sikre å få denne i konflikt. Ja. Ai. Men det er ikke verre enn at jeg kan bare banke han for han resten. Ja, da ble den slik, og vi ser jo her at ja, jeg bomma jo ganske så kraftig. Så, men nå har det ikke noe gradertøy, jeg er fryktelig dårlig på grader, så ha meg unnskyldt. Dette blir bra til slutt. Som vi ser så ble det en åpning her. Men det er jo ikke verre enn at vi fyller i den. Da kan man holde for eksempel en bit med kobber eller messing bak her, og så sveiser man her. For sveisen fester ikke på messing eller kobber. Jeg har noe messing, men ikke kobber. Ja, da har jeg fått kuttet til en bit med messing, så jeg har laget en liten sånn spiss på den. Planen er da å gå inn fra baksiden, og så kan man da sveise mot den messingkanten. Det er første gangen jeg gjør det her. Første gang jeg prøver med messing. Så ikke flir om jeg tuller det til. Tja! Jeg prøver her i hjørnet. Ja, det lar seg absolutt gjøre. Det ser noe mest ut som en titing som har vært drette overalt her, men det blir bra, for det her skal slipes. Ja, da får vi se om han passer. Ja, da passer godt den. Da skal jeg få kuttet bort det her. Og da har jeg funnet ut sånn cirka hvor de er, de punktsveisene. Det er litt vanskelig å se dem her, men får prøve. Så jeg fjerner da punktsveisene, og så skal vi begynne å pusle de ihop. Sånn, da har jeg fått kuttet ut de her punktsveisene. Der er sikkert noen her, en eller to kanskje, uten at jeg skal si det sikkert, men de er vanskelig å finne. Jeg tror det kan være en der. Men det får vi se. Så har jeg målt opp fra holdet der,
Det her jo dreneringshullene. Så har vi ett her borte. 10,8 millimeter. Det må dere hjelpe meg å huske, sånn at ikke jeg glemmer det. For det feil å glemme. Så det gjør nå jeg kutter ut det her stykket. Yes, da fikk jeg den kuttet av. Jeg kjenner at jeg tror jeg skal klare å få den av uten å måtte borre noe mer. Sånn. Ser inni her så har de har brukt sånn voks for å beskytte stålet på innsida. Det ganske så klissete at du kjenner lukta veldig godt når du sveiser i det her. Det sånn distinkt lukt ut av det. Da det bare å få renset bort overskuddsstål her. Jeg hadde feilberegnet litt her på lengda. Så, men nå skal det passe. Sånn ish. Jeg tar og gjør det rent det her, sånn at vi kan fortsette med å få sveisa på. Pusla det ihop. Jeg har gjort en liten feil. Hvis de plasserer den sånn som den skal være nå, med de rette vinklene, sånn, og sånn ish. Så ser vi her at han går lenger ut her, denne veien. Så vi setter den her til. Det er ganske stor åpning. Så jeg har feilberegnet der. Så det jeg må gjøre da, det er at jeg kapper av litt her, på denne kanten. Kanskje en halv centimeter. Og så setter jeg da på en bit her. Sveiser den fast i den her. Så det er sånne feil man kan gjøre. Og jeg ser det at når jeg har satt den slik, så liner den opp her inne. Så ja, man lærer så lenge man har lever. Den her passer noe fint. Det er det bare å tilpasse litt og vri den litt og justere, så går det bra. Men jeg sveiser i en bit her, og så kommer jeg tilbake når jeg har fått det linet opp sånn som det skal være. I tillegg så tror jeg blir å fjerne denne her leppa. For her mangler en god del under her. Og i tillegg så tror jeg blir å bytte ut hele den her bort gjennom her. For det er ganske så tynt her. Så jeg kan bøye det med letthet. Jeg juksa litt. I stedet for å kappe av her og styre sånn, så kapper jeg heller her. Hele veien bortover. Kapper den av. Korter den inn litt, sveiser den på igjen. Så nå er den rimelig bein. For jeg hadde laget den for vid her. Det blir for bred her. Så når jeg da bytter ut det her, så kompenserer jeg da litt. For han stikker litt ut for det her. Pitte litt. Så da får jeg en jevn kant bortover. Så det blir bra. Da har jeg kuttet av den litt. Og planen er å få den, vi ser inni her. Så har vi den skråen her. Det går liksom litt, skrår liksom litt opp her. Og den, til tross for at jeg prøvde å få det til, så har vi ikke så mye ut av den her. Så jeg skal prøve å banke til akkurat i buen der. Om det går, det vet jeg ikke, men jeg skal nå prøve. Jeg har ikke så mye å hjelpe meg med, men jeg har nå den her ambolten. Jeg skal bare prøve å få brettet den litt akkurat her i. Men jeg vet ikke hvordan det blir å gå.
ikke blir så bra det. For dere som kan det her, dere vrir dere antageligvis i stolen nå, men det her er ikke mitt yrke, så jeg velger å ignorere det at dere vrir dere. Dere må gjerne gjøre det. Og jeg forstår dere. Egentlig så skulle jeg ha det som krympe og strekkeverktøy. Men det har jeg ikke. Så. Ja, kanskje litt. Kanskje det hjelper på. Jeg slår ikke hardt, det er bare sånn helt forsiktig. Det de kaller for gladvold. Tror du det kan funke? Ja, vi tester. Ja, da, det ser noe sånn høvelig noenlunde ut. Jeg går for det der, så ser vi. Sånn ish. Da er det bare å få punkta dem fast her, og så ta den ut og bare få helsveisa den. Slipp det til. Sånn, den punkta. Jeg bare får ta den ut, og så helsveise den. Jeg blir å legge ganske mye sveis på innsida i de her kantene, slik at jeg har en god del å slipe på. Og sånn ser den ut innvendig. Jeg brant litt gjennom der, men det gjør ingenting. Ikke helt gjennombrenning her, men det går bra. Skal legge sveis der, så. Ja, da er den sveisa i hop. Det ble jo ikke så hakkegærent, men det kunne jo blitt bedre. Men det er jo en traktordør, så vi skal jo ikke tenke så hårdt på det. Jeg brann gjennom her når jeg slippte, så jeg måtte sveise i litt mer kjøtt. Så det ser ikke så pent ut. Men dette er jo ikke synlig for noen, så det blir jo på innsiden av døra. Og den sliperskiva som jeg bruker for sånn her, spesielt for å komme inn i her, den har slipelameller på hele runden rundt, så over sånn. Så den er veldig snop, men er du ikke snar nok og jobber lett nok med den, så sliper den gjennom. Den er supereffektiv, den her. Så den er kanskje litt for effektiv. Kjøpte jeg på Verkter, tror jeg. Ferd et eller annet. Jeg kan legge ut link til de her i beskrivelsen. Da jeg begynte med denne døra her og jobbe med den, så var vi i slutten av september. Nå er vi i midten av november. Så det har gått lang tid med det her. Men høsten er liksom tida for å rydde ihop, gjøre klar for vinteren. Vi har VM som skal i hus, det er masse ting som skal gjøres. Og jeg tror de fleste kjenner til problemstillinger rundt høsten, for det er så mye som skal gjøres. I tillegg så har jeg vært litt syk, så jeg har ikke jobbet så mye som jeg burde ha gjort med denne døra. Da blir det å fortsette med døra her nede.
Jeg blir ikke å filme den prosessen. Nå har jeg filmet det her, hvordan jeg lager til den her. Mange de vil sikkert ha gjort det på andre måter, men den måten jeg synes er enklest. I og med at jeg har så lite verktøy hjelp med det, så er det greiest å bare sveise i hop en bjella. Og så slipe. Klart det blir mye sliping og sånt, men det får bli sånn. Vel, jeg håper dere synes det var litt interessant det her. Og hvis dere har kommentarer og sånt om hvordan jeg har gjort tingene, hvis dere har forslag til hvordan jeg kunne gjort ting annerledes, kom gjerne med det. Jeg er veldig glad i å få konstruktive tilbakemeldinger. Abonner gjerne på kanalen, og ring den jeg bjella, så får du et varsel når jeg laster opp neste video. Så får du takk for at du så på.